Skal vi komme med noen sånne her oppfordringer fra Wolf og Marit på slutten her? Hva bør vi egentlig spise og fra butikken hvis vi liksom setter kostrådene litt til side da? Altså, ja, jeg tenker at hvis jeg får bestemme. Hvis Marit skal bestemme ja. Og blir matminister i Norge, ernæringsminister, så ser vi på følgende meny. Ja, ja, da er det de råvarene vi kan produsere på eget ressursgrunnlag. Ja. Da er det de vi skal velge, hovedsakelig. Da skal vi spise mye mer potet enn det vi har gjort før. Mm. Og så skal vi spise mye rotgrønnsaker. Og så skal vi spise masse sånn kålvekster av alle mulige slag, løkvekster, vi skal spise massevis av erter. Og vi skal selvfølgelig spise frukt og grønnsaker, bær og sopp og alt det der vi kan dyrke selv. Ja. Og så skal vi skal spise lam og vilt og storfe, som spiser på våre egne naturressurser. Og skal vi spise mindre av det kjøttet som produsert på menneskemat som vi importerer. Da. Ja, amen. Ja, ikke sant? Og skal vi spise villfisk, mye villfisk fra godt forvalta bestander. Og så skal vi selvfølgelig ha en og melke meieriprodukter klarte jeg ikke å uttale det ordentlig meieriprodukter men ikke sant, det jo denne fine kombinasjonen vi har i Norge, vi har jo veldig gode forutsetninger for det, vi har kyr som kan gå ute spise gress produsere melk, og så spiser vi dem når de er ferdige med å produsere melk det er jo egentlig en veldig god modell ikke sant, at vi har den kombinasjonskua oppe seg. Så det skal vi også bruke, selvfølgelig. Og så skal vi også spise korn i mest mulig bevart form, eller god kvalitet. God kvalitet på brødene. Trenger vi ikke sånn. Spise så mye korn, da? Nei, vi trenger ikke spise så mye korn. Men det er ikke sånn at vi ikke skal spise det heller. Det er ganske åpenbart at vi kan spise korn. Vi har jo lange tradisjoner for det. Og vi har både grøt og brød og sånne ting. Men jeg tenker at ikke det skal utgjøre noe sånn fundament i kosthold, da. Men at det utgjør en del av kostholdet, ja, men ikke, jeg anbefaler ikke tre brødmåltider om dagen. Nei. Jeg tenker liksom, ett er bra, og så må man ha noe gode, liksom, mer næringsrike råvarer, da, i de andre, så det er jo egentlig, det er jo vi begynte å snakke litt om den der kokeboka som jeg jobber med, sammen med søsteren min, den er nå i manus er til gjennomlesing hos redaktøren, og vi har tatt alle bildene. Eller vi har ikke tatt dem selv, vi har et fantastisk kreativt team som er designer og fotografer som jobber med det, så de har blitt utrolig fine, de bildene. Er det noen sånne signatur Kolby-spesialer, eller? Signaturretter? Ja, masse. Er det det? Men det er jo ikke noe sånn der... Altså, det er veldig enkle ting, kjempeenkle ting. Ja. Så, men det er ting som jeg har utviklet selv inni der, og jobbet med, og også oppskriftet samlet, og også som søsteren min har samlet. Og vi prøver liksom å samle disse her, de enkle løsningene, som går like fort minst som industrimaten, men som er råvarebasert, og som du kan slenge sammen, hvor det ikke er lang ingrediensliste, ikke masse vanskelige prosedyrer, hvor du bare rett og slett får det til da, i hverdagen. Så det er en sånn... Rett og slett, det blir på en måte en slags naturlig oppfølger til den første boka, som handler om hva er det vi skal spise. Mm. Og så blir den her sånn, ja, men hvordan gjør jeg det i praksis? så det er egentlig mye av det, eller det er det da, som den boka er basert på. Disse norske råvarene, og så, ikke sant, da fremhever vi igjen, jeg snakker mye om bønnene og råvareproduksjonen, og jeg synes at vi tar alt for lite vare på den delen av det i diskusjonen. Jeg skulle ønske at vi kunne bare blåse litt sånn gjennom som stat og si at dette er så viktig. Det blir vi nødt til å gjøre noe med en gang. Vi må sette i gang tidenes snuoperasjon. Få tilbake. Hva skal til for at vi får alle disse mindre gårdsbrukene tilbake, og de kan drive matproduksjonen i et sånn evighetsperspektiv? Hva er det som skal til for at vi kan få til det? Hva skal vi gi bøndene for at det skjer? Og så må vi bare gjøre det, for det er det riktige å gjøre nå. Mm. Det skulle jeg ønske meg, virkelig. Så,